Neste inntegnet taler Halstein Bjerke fra Oslo Venstre, og Ingvild Torsvik kan gjøre seg klar. Vær så god, Halstein. Hvis det noen som ikke har gått ut og som skal på et møte på flight 3 nå, så må de gå sporenstreks dit. Altså dem som skal lede parallellestasjonen av morgenen. Vær så god, Halstein. Tusen takk. Kjære Guri, takk for en fantastisk inspirerende tale. Kjære landsmøte, jeg et barn av den kalde krigen. Jeg vokste opp på 1980-tallet med USA mot Sovjetunionen, med Reagan og med Gorbatsjov. Kasparov overtok sjakktronen etter Bobby Fischer. Vi så Rocky Balboa slå den russiske bokseren Drago på filmlerretet. Jeg vokste opp med en alltid tilstedeværende underliggende frykt for at noe kunne skje. Det var oss mot dem, det var vest mot øst. Vi var de gode, og de var de onde. Men på begge sider så hadde man en atomknapp. Og som barn så visste vi om atomknappen, og vi visste om atomkofferten som de alltid hadde med seg, og som kunne utløses når som helst. Denne henger på kontoret mitt på Oslo Rådhus. Og for de av dere som ikke ser hva det er, så kan jeg fortelle at det er en liten sementklump i glass og ramme. Den minner meg om hvor mitt politiske engasjement kommer fra, og den minner meg om hva jeg kjemper for. Mitt politiske engasjement, det ble tent den 9. november 1989. Jeg var 12 år, jeg satt klistret til TV-en hjemme på småbruket på Eidsvoll, hvor jeg vokste opp, og muren falt. Berlinmuren, selve symbolet på den kalde krigen, som hadde delt Europa i to, ble revet. Og det var ikke myndigheter eller maskiner som rev den, det var folket. Vi så TV-bilder av familier som ble gjenforent, av fremmede fra øst og vest som omfavnet hverandre. Det var glasnost, det var perestroika. Det var nye tider. Et samlet Europa. Samarbeid og samhandel framfor kald krig. Det var wind of change. Jeg ville engasjere meg. Jeg ville kjempe for samarbeid og fellesskap. Jeg ville bygge broer og rive murer. Aldri mer kald krig. Aldri mer skulle noen måtte vokse opp og frykte en atomknapp som når som helst kunne gå av. Nå er det igjen krig i Europa. I over et halvt år har diktatoren Putin og hans terrorstat bomba ukrainske byer, drept uskyldige mennesker, begått grove krigsforbrytelser og drevet millioner på flukt. Men han skal ikke få vinne. Diktaturet hans skal ikke få seire over demokratiet vårt. Det er vårt felles ansvar. Så synes kanskje noen det rart at jeg som lokalpolitiker i Oslo og førstekandidat i et lokalvalg i Norge bruker tiden til dette møtet på å snakke om internasjonale spørsmål. Men jeg stiller ikke til valg i Oslo bare for å gjøre månedskortet billigere og for å gjenreise Oslo-skolen. Lokaldemokratiet på en måte demokratiets første forsvar. Og denne lille biten av Berlinmuren, den minner meg hver eneste dag på at fred, frihet og fellesskap aldri kan tas for gitt. Og at kampen for den liberale demokratiet, det må tas hver eneste dag i alt vi gjør, i stort og i smått. Så kjære landsmøte, bli med. Riv murer og bygg broer. Takk. Takk skal du ha, Halstein. Da neste inntegnet har